i psyken hos de mange som er berørt. Ikke bare de som var på stedet, men deres familie, deres venner. Og på en måte så er jo dette en hendelse som har rammet hele nasjonen, direkte eller indirekte. Vi deler opp fremstillingen sånn at vi går gjennom den efter den disposisjonen som ligger i sakkyndighetserklæringen. Og vi ville foretrekke at vi kunne gå gjennom den sammenhengende først, og så, hvis det var mulig, så ville vi da ta spørsmålene etterpå. Da skal vi finne frem erklæringen. Ja. Aktor, kan du hjelpe meg? Hvor er den inntatt? Det er perm 7, ja. Skilleark. Det er det første skille... Nei, det er skilleark 2, beklager. Skilleark 2. Kanskje vi bør gjøre oppmerksom på når det viser seg erklæring at den er godkjent av den rettsmedisinske kommisjonen uten bemerkninger. Ja, det har vi fått med oss. Ja, da begynner Dagfinn Vinje å gå gjennom mandatet. Ja. Ærede rett. Jeg skal gjøre rede for mandatets oppbygging, og det er den strukturen vi kommer til å følge gjennom dagen. Sakkyndigerklæringens formål er å redegjøre for psykiske helseplager som følge av terrorhandlingen i regjeringskvartalet og på Utøya 22. juli. Det er vi som har skrevet inn mulige psykiske helseplager i parentes der, fordi at vi har ikke undersøkt de rammede. Vi skal snakke om hva som kan være forventede. Grunnlaget for framstillingen er at vi har gjort forskningssøk etter artikler, etter det spesielle oppsett som dere ser her, og vi har vedlagt en referanseliste i sakkyndigerklæringen. I tillegg så har vi da hatt tilgang til politiavhør i avskrift av de fornærmede. Men dessverre ikke av etterlatte, der foreligger jo ingen avhør, og heller ikke leirdeltakere som tilfeldig var på land under skyting. Ei heller innsatsmannskaper. Vi har vært til stede i retten, observert ved skadde fornærmedes vitnemål, og nå har vi også da hørt to etterlattes vitnemål i dag. Og vi har bygget på egen forskning og klinisk praksis. Erklæringens beskrivende del handler av generelt om psykiske helseskader. Og mandatet er delt opp på følgende måte: nærmere beskrivelse av generell kunnskap om slike traumers utbredelse, alminnelig symptombilde og utvikling, altså symptomutvikling, mulige årsaker og prognose. Altså det er da vurderinger om hvordan dette kan tenkes å forløpe over lang tid. Og vi har bedt om å redegjøre for aktuelle diagnoser, og da utifra ICD-10-systemet og deres kriterier. Videre så har de bedt om at vi skal avgi redegjørelse for følgende gruppe. Altså man har funnet grunn til å dele dette opp. Og da er det en gruppe, personer som var i eller ved regjeringskvartalet da bomben eksploderte. Personer som var på Utøya da handlingen fant sted. Personer som ga bistand i redningsaksjon både ved regjeringskvartalet og Utøya. Etterlatte og pårørende etter fysisk og eller psykiske skadde. Og som vi ser her, så vil da dette berøre de aller fleste gruppene som har hatt kontakt med
bombeattentatet og masseskytingen. I tillegg bes vi om å redegjøre for særlige forhold knyttet til barn, ungdom og deres reaksjonsmønster. Og de ulike psykiske helseskader, hvordan de påvirker funksjonsevnen i forhold da til arbeid, skole, sosialt liv og dagliglivets aktiviteter. Og det er den vanlige måten å se etter skader i funksjonsevne, det er innenfor disse områdene der. Vi ber om at vi redegjør for hensiktsmessig behandlingstiltak, påregnelige sekundærskader, eventuelt reaktivering av plagene, det vil altså da si plager som kan dukke opp på et senere tidspunkt, eller som kan ha sitt utspring i tidlige psykiske skader, som så forverres eller aktiveres. Og hvordan den stadige medieomtalen kan virke inn på aktuelle plager. Så det er jo en ganske stor bit de har bedt oss om å redegjøre for. Og da gir jeg ordet videre til Holen. Ja, da er jo altså mandatet referert. Og da skal vi gå videre. Vi bruker noen betegnelser her. Stressor, det er den objektive situasjonen som utløser psykiske reaksjoner, til forskjell fra stress da, som er inne i personen. Vi omtaler også dette stedvis som sterke livshendelser eller som sterke hendelser, som traumer eller traumatiske hendelser. Vi hadde en diskusjon, altså i erklæringen så har vi brukt voldserstatning, og vi hadde en diskusjon om det var et ord vi skulle bruke eller ikke. Det var utifra dette med voldsoffererstatningsmyndighetene som skulle inn i bildet, som gjorde at vi brukte det ordet, men kanskje det, erstatning alene ville vært riktigere. Så jeg bare nevner at der var det et grunnlag som vi var litt i tvil om. Det er to hovedvilkår for da dette å få psykiske plager efter slike sterke hendelser. Og det første, det er da stressorkravet. Det er den faresituasjon eller det alvorlige tap man har vært utsatt for. Og jeg skal gå nærmere inn på det lenger ut i fremstillingen. Så man må altså ha vært i en situasjon, og for mange er jo det helt opplagt, men for en del andre av de gruppene som er spesifisert, så kan det være noen nyanser der som vi behøver å drøfte litt nærmere. Det andre er at denne situasjonen man har vært i, den skal jo da gi en reaksjon, reaksjonskravet, og den skal da gjerne være dokumentert ved psykiatriske diagnoser. Og en psykiatrisk diagnose innebærer kanskje ikke i stor grad av funksjonssvikt i noen tilfeller. I andre tilfeller så greier man ikke å gå på jobb, man greier ikke å opprettholde de normale funksjoner overfor familie og venner og så videre. Så det er på den ene siden da dette med diagnoser, og det andre funksjonssvikten. Så det er da i hovedsak de tingene, så skal vi begynne å gå inn på den medisinske kunnskapen og psykologiske kunnskapen som finnes om psykiske helseplager etter traumatiske hendelser, og der har vi jo både asylig norsk og utenlandsk materiale å bygge på. Det er noen i USA som har gjort en innsamling av masse data, har laget en database. Det er 160 utvalg, 60 000 personer, riktig nok da kartlagt på ulike tidspunkter. Og den sier noe om hvor mange er det som får plager av forskjellig grad og art. Og som dere da ser her, så er det 11% som har en minimal effekt, og da ingen psykiatriske diagnoser. Deres reaksjoner når ikke så høyt opp.